bestemme deg for noe, eller? Greit, vi kan se Notting Hill hvis det er så jævlig viktig for deg. Notting Hill? Hvor har du fått det fra? Jeg har lyst til å se noe action eller noe. Du trenger ikke tøffe deg for meg, Melissa. Jeg vet det. Dere damer elsker sånne romantiske komedier med Hugh Grant i London. Ok, åh, du avslørte meg. Kan vi please se på Notting Hill? Hvis det er det du vil, så. I'm also just a girl. Standing in front of a boy. Standing in front of a boy. Asking him to love her. Asking him to love her. Hva? Hva ser du på? Nei, det bare sånne jævla kjerringfilm. Sånn. Jeg tvinger Herman til å se på Notting Hill. Oi. Pikk! Jeg skulle vært på jobb, jeg. Ha det, ha det. Ah, ha det. Nei, faen, jævla kjedefilm. Skal vi se på noe UFC eller noe sånt? Ja. Eller noe? Bare sånn kort innpå, hvordan kjenner de to hverandre? Det er Anna Scott, verdens mest berømte filmskuespillerinne. Og Hugh Grant har jo en romanse, da, ikke sant? Men hun er jo så stor, og han er så liten. Hun er stjerne, han er bokhandler, liksom. Eller noe sånt. Ja. Greit, vi kan se den på nytt fra starten av. Det er mye enklere å få med seg alt. Det er mye enklere hvis man ser det fra starten. Det er fjerde gang han er forlover. Ja, fjerde gang. Det er så ironisk, vet du, for han finner jo aldri kjærligheten selv. Oi, ja. Slå meg alt du kan, bare slå meg alt du kan. Yes! Hva skjer hvis du skal slå meg i trynet? Flakk! Smekk! Smekk opp, faktor! Og så sitter du i headlock. Det er basic UFC. Ja. Hallo. Hallo. Vi bare slåss litt, vi. Ja. Besøk av Frida i natt, eller? Ja. Ok. Ble det noe? Ble det noe hardpuling? Mm. Det ble knulling, fy faen! Den kjenner du i tissen, tenker jeg. Hæ? Nå vet jeg, du bare sa sånn, hei du, legg deg ned! Legg deg ned! Ikke kyss meg! Ikke kyss, faen, ikke noe kyssing! I don't kiss and fuck! Æsj! Det kommer ikke til å skje igjen. Ja, kult, det er fett, kost og bruk, du er ferdig med den bitchen. Du skal på backpacking. Så den drar. Det er kult. Ah, ok. Så der stopper det liksom, ja. Ja. Kult. Mm.